fått packet. Ja. Nå åpner den. Ta åpne den. Åpne den. Det er sitrus. Ja, det var frisk og... Du har smakt den her litt Hansa mangripa? Ja! Hvor er den her for da? Ingen flika. Jeg synes den kjempe god. Ja, ja! Du skal åpne lenge, så når det går for varmt, så går det greit. Får vi rett med rett under lampen? Men den skal du ta med. Og jeg skulle ha med dritten. Ja. Jeg dro den oppå. Jeg legger den der. Hva kan jeg an for å tog at sånn? Open this one, Karian. Ne? First, Thomas and Bigo and Robert. Come, open, open. Karian, ne? Karian, ne? Oh, yeah. Karian! Karian! Karian, look at that! Oh, open it! Yeah!